det har vært, det har vært litt svært og, og litt sånn, men det har kommet til en virkelig deilig sted. Og jeg er virkelig glad for å være her, og det var helt klart det riktige valg for meg I min karriere. Det ble ett år I den øverste divisjonen I Norge, og så tok jeg en sted videre. Så jeg følte at jeg var klar for det sportslig, og det ble litt hardere enn jeg hadde trodd mentalt, og skulle være alene så langt fra alt man kjenner. Men jeg virkelig glad for å komme der til, og jeg trives virkelig godt. Det mye hyggelige drenger, altså de mye imøtekommende, og de vil jeg ikke noe vondt. Og, så det virkelig deilig her å komme til, og, og vite at du har mennesker rundt deg som, som vil ditt beste, og det, det vil alle her. Jeg stiller veldig høy krav til meg selv, og vil hele tiden utvikle meg, og det tror jeg alle sammen har respekt for. Jeg tror Moskva, det måten jeg oppdratt på, det ikke så mye jeg tenker over egentlig. Jeg har mennesker rundt meg, så, som min familie og min kæreste og mine venner, som, som virkelig dyktige til å sette meg ned på plass I, på jorden. Så jeg har ingen grunn til å fly høyt der oppe I skyene. Sander han jo en, først og fremst en, en fantastisk individualist, der har en masse, der har en masse våben og kan afgøre, kan afgøre kampe. Han er stadigvæk I en rivende udvikling. En ung spiller, som nu har været halvanden års tid I den danske liga og har ligesom vendet sig til at spille, spille mange kampe og også spille, spille internationale kampe. Og han er jo en, han er en rigtig behagelig person, men man skal heller ikke tage fejl, som du selv siger. Han er meget bevidst om det potentiale, han, han indeholder og, og har en fantastisk evne til at, til at være den bedste. Og det kan selvfølgelig godt give lidt, give lidt gnidninger I, I ny og næ, men det nu sådan en gang på det niveau her, der der skal man være I stand til at kunne stille krav til sig selv og også til sine omgivelser. Det, det kan, det kan Sander, men I en, en meget, meget fin balance I forhold til der, hvor han lige nu. Nej, altså jeg har et drøm tilbage her på min kontrakt, det lidt sådan, jeg må forholde mig. Det litt svært å, svært å navngi noen klubber der. Altså, du har jo PSG, du har Barcelona, du har Kiel som I, som de store klubber der som spiller om Champions League hvert år. Og det, det det som mitt mål å spille om de, de største titlene. Ja, det helt klart. Altså, man har fått noen følgere her nå. Og man et forbilde for, for mange små drenger og piger som, som ser opp til dem, og da har man et ansvar, synes jeg, I forhold til sosiale medier og, og dele det som riktig, og så det som ikke riktig, det får heller holde bak lukkede dører og holde privat, så, så får de oppleve det på sin måte, men jeg vil bare fremstå som et forbilde som de ser opp til. Sander, han en rigtig, rigtig god holdkammerat. Skal jeg sørge for at rose ham rigtig meget, for han står lige ved siden af. Men, ej, han en rigtig, rigtig god holdkammerat. Han en holdkammerat, som stiller utrolig høje krav til sine medspillere. Og han en meget ambitiøs og arbejdsom og moden knægt af sin alder. Så han en super god holdkammerat og også en rigtig god ven uden for banen. Det et litt svært spørsmål, men for meg har det alltid vært det at det det showeste jeg laver. Og det, det det viktigste, synes jeg, for at små drenger og piger skal, skal komme langt med idretten, så må du synes det show. Det kan aldri presse på noen å bli dyktig nå. Altså, de må virkelig ville det selv, og de må synes det det showeste de gjør å gå på trening og, og trene. Og det sånn, så får man ta alt annet siden, men først det starter, og starter de at man må ha det showet.